Jeg må tisse, jeg. Hallo! Skal pisse. Jeg må faktisk på do. Kom igjen nå! Kom igjen, Vita! Det er bra, Vita. Nå har du tømt tanken, og nå er du klar for full action. Du ser ut som en ny person etter at du fikk brista løs og skvettet fra det. Hun har jo fått en ny giv. Det er jo... Hva er det her for noe?